Velkommen til nok et strømmet foredrag som vi har organisert, vi på Det Italienske Kulturinstitutt. Vi har sett allerede på forhånd at det har vært veldig stor interesse for dette foredraget, som altså forfatter og journalist Arne Stefansen står for. Så det er veldig, veldig hyggelig at vi når ut til et så bredt publikum. Arne Stefansen skal snakke til oss fra Brasil, der han per tiden er utstasjonert NRK-korrespondent. Og det hele er altså i anledning at han i fjor ga ut en bok om Italia, som han kalte Italia, historien, kulturen og menneskene. Og det er en... han har vært veldig mye i Italia over lang tid, sånn at han har gjort seg mange erfaringer og skaffet seg dyp og bred kunnskap om Italia, om italienere, om historien. Og denne boken er en mix som han da vil fortelle fra, om de egne opplevelsene han har hatt, og selvfølgelig litt om politikk, litt om samfunnet i dag, men vi skal også tilbake i tid. Og vi får også høre han, tror jeg, fortelle om anekdoter han har opplevd, også varme menneskemøter han har opplevd. Så jeg tror det blir en fin reise vi skal på. Vi skal dekke nesten hele landet, i hvert fall noen steder, Roma, Nord-Italia og Sicilia for eksempel. Sånn at tror dette blir en fin visuell drømmereise mens vi venter på at vi faktisk kan dra fysisk til Italia. Vi får jo håpe at det ikke er så lenge til, men i mellomtiden så kan vi kose oss med Arne Stefansens kunnskapsrike og fine fortelling fra Italia, fra altså den boken han kom ut med i fjor. Vær så god, Arnt. Mikrofonen er din. Og kjære Italia-venn, takk for at du ser på denne videoen, som er det nærmeste jeg kommer deg i pandemiens tid. Boken Italia, historien, kulturen og menneskene utkom i fjor sommer, og den er tilegnet min gode venn Jan E. Hansen, den store Roma-kjenneren som har bidratt til boken, men som dessverre døde før den utkom. I dette foredraget vil jeg lese noen utdrag fra boken, og jeg vil gi noen generelle betraktninger om dette fantastiske landet. Jeg starter med noe jeg selv har opplevd en dag i Roma. Det er en regntung dag i begynnelsen av mai i Roma. Jeg har vært tidlig oppe og står i en lang kø på et offentlig kontor for å få en oppholdstillatelse. Som EØS-borger har jeg krav på dette, og jeg regner med at det er en formalitet. Men klok av skade har jeg tatt med alle papirer jeg kan tenke meg å bli avkrevd.
Langt om lenge blir det min tur, og mannen i luka er som det offentlige Italia selv, brysk og firkantet. Denne tillatelsen kan du ikke få. Vi må beramme et nytt møte, sier han, og nevner en dato 2 måneder inn i fremtiden. Men da er jeg ikke i Italia. Jeg reiser til utlandet om 3 uker, sier jeg. Beklager, det er første mulige dato, sier han avvisende. Du må melde deg igjen når du er tilbake i landet. Men da får jeg vel en ny dato langt inn i fremtiden, og er like langt, innvender jeg. Det er ikke mitt problem, svarer han surt. Jeg gir opp og går til en restaurant der jeg har vært fast gjest i mange år. Der er det fullt, men på uforståelig vis greier mine venner å klemme inn et lite bord til meg i hjørnet av lokalet. Jeg ble sittende rett ved et langbord der en staselig gammel dame med sølvfarget hår og et mildt ansikt troner ved bordenden. Jeg tipper at det er et fødselsdagsselskap, og snart blir det satt et kunstferdig skilt foran henne med tallet 92. Jeg smiler og gratulerer, og jeg ser at min gest blir satt pris på både hos jubilanten og de andre ved bordet. Det er da jeg bestemmer meg for noe uvanlig. Det er nemlig slik at også jeg fyller år denne dagen. Men jeg er en av dem som alltid sniker meg rundt mine jubileer, og det hadde jeg tenkt å gjøre denne gangen også. Men plutselig føles det veldig riktig å gjøre felles sak med 92-åringen. Og jeg blunker til henne og sier, jeg har også fødselsdag i dag. Som ved et trylleslag er jeg en del av festen. På bordet mitt kommer det et stort stykke av fødselsdagskaken, en nydelig bløtkake. Deretter vanker det en utmerket Prosecco, Italias champagne. Det blir tatt bilder og utvekslet WhatsApp-kontakter, og den fremmede familien er på kort tid blitt mine venner. I ettertid slo det meg at det jeg opplevde denne dagen i Roma, er Italia i et nøtteskall. På den ene siden et tyrannisk byråkrati, på den andre en menneskelig varme og vennlighet som er enestående. Knapt noe europeisk land har en så ruvende historie som Italia. Landets bidrag til verdens kulturarv er enestående, og knapt noe sted finner vi mer begavelse, skaperkraft og skjønnhet. Likevel er Italia beryktet for sitt politiske vanstyre, sin korrupsjonskultur og sine mektige mafiagrupper. Hva er galt i Italia? Hvorfor er det blitt slik? Og hvordan kan dette vakre landet endres? På tross av politikerne, korrupsjon og byråkratiet lever store deler av den italienske befolkningen gode liv. Vakre steder, hyggelige hjem, god mat og førsteklasses vin, vennlige mennesker og godt fungerende familier. Det er stikkord som passer godt på Italia. Det finnes steder som er så hyggelige at man risikerer å slumre inn når man er 20, og ikke våkne før man er 50, for å sitere en kjent italiensk forfatter og humorist. Denne boken forteller en mer enn 3000 år lang historie, fra romernes mytiske opphav i fortidsbyen Troja til dagens Italia, med sin innfløkte politikk, sin uendelig rike kultur og sine utallige, flotte reisemål. Første del er en reportasjebok om dagens Italia, annen del er en historiebok, og tredje del er en personlig preget reiseskildring fra mine mange reiser i landet. Dette var bokens forord, og første del handler altså om dagens Italia. Jeg skylder å gjøre oppmerksom på at manus til denne boken ble levert omtrent samtidig med at landet ble rammet av koronapandemien, og det står derfor lite om forløpet og konsekvensene av denne tragedien. De viktigste temaene
for denne delen av boken er som følger. Italiensk politikk, økonomi og samfunnsliv. Den rare kombinasjonen av politisk vanstyre og det gode liv. Hva er typisk italiensk? Den katolske kirkens betydning, mafiaens historie og posisjon, og til sist nordmenn i Italia. Jeg skal først lese et utdrag fra avsnittet Kunsten å sno seg. Mange av problemene i dagens Italia utviklet seg i tiårene etter den annen verdenskrig, altså under den såkalte Første republikk. Frykten for det store kommunistpartiet fikk de andre partiene til å danne en felles front, med kristendemokratene DC som det ledende. DC hadde sin viktigste støtte i den katolske kirken, blant selvstendig næringsdrivende, i det offentlige byråkratiet og blant småbønder. Og partiet var med i alle regjeringer fra 1946 til 1992. I denne perioden utviklet partiet og dets samarbeidspartnere, i første rekke Sosialistpartiet, en kultur der staten ble en slags selvbetjeningsbutikk for politikerne. Et viktig uttrykk fra denne perioden er lottizzazione, fordeling, der statlige goder og privilegier ble delt mellom partiene. I det statlige TV-selskapet RAI hadde kristendemokratene kontroll over hovedkanalen RAI 1, Sosialistpartiet over RAI 2 og Kommunistpartiet over RAI 3. Tilsvarende fordelinger var det i departementene og de statlige etatene. Hvis en DC-politiker fikk stillingen som leder for Luftfartsverket, ble en sosialist sjef for Lufttrafikksentralen. Tilsvarende i Utenriksdepartementet, Latin-Amerika, var DCs bord, men sosialistene styrte Midtøsten og Nord-Afrika. Systemet var bygget på den såkalte klientilismen, en levning fra føydalsamfunnet. Klientilisme innebærer at de rike og mektige skaper en krets av lojale mennesker ved å gi dem jobb og penger. Systemet gjennomsyret etter hvert det italienske samfunnet. Politikk, offentlig forvaltning, næringsliv, rettsvesen, helse, utdanning, idrett osv. Særlig utbredt ble klientilismen innen politikk og forvaltning, der de styrende ga offentlige oppdrag, jobber og styreverv i bytte mot stemmer og annen støtte. Kontakter og lojalitet var det avgjørende, ikke dyktighet, erfaring og kunnskap. Dette systemet svekket produktiviteten i økonomien ved at de best kvalifiserte ofte ble forbigått ved ansettelser og tildeling av offentlige verv. Og det bidro til å utvikle to andre viktige onder i det italienske samfunnet, omfattende byråkrati og korrupsjon. Lærte di arrangiarsi, kunsten å sno seg, er et nøkkelbegrep for å forstå det italienske samfunnet. Selv om forskjellene er store mellom det rike nord og det fattige sør, så er det en utbredt tendens til at mye i Italia går på bekjentskaper. 50% av italienerne får jobb etter en personlig anbefaling, 39% via en personlig kontakt, og bare 3% etter å ha svart på en annonse eller annen offentliggjøring, viser en undersøkelse. I denne virkeligheten spiller familien en svært viktig rolle. Selv om den tradisjonelle familien er noe svekket de siste tiårene, så sier fortsatt mer enn 90% av italienerne at familien er svært viktig for dem. En typisk figur i det italienske samfunnet er den unge mannen som bor hjemme til han er langt over 30 år, de såkalte mammoni. Ofte velger de også det samme yrket som sin far eller nære slektning. 50% av ingeniørene og 40% av tannlegene i Italia arver foreldrenes yrke. Det er sikkert hyggelig, men neppe noe forbilde for sosial mobilitet og konkurranse.
Mange kritikere har påpekt at det italienske samfunnet gjør de unge lite sultne på å gjøre karriere, og at de er mindre innstilt på risiko, initiativ og utvikling av nye ideer enn ungdom i andre europeiske land. Den neste teksten handler om korrupsjon. Et dessverre sørgelig velkjent fenomen i Italia. Blant mange som har opplevd dette på kroppen, er ekteparet Vito og Dina, som driver en restaurant i Roma. Jeg har kjent Vito i mer enn 20 år, og har intervjuet ham flere ganger. Blant annet like etter at han åpnet restauranten for mange år siden. Etter å ha gjort sine første erfaringer som selvstendig næringsdrivende, var han rett og slett sjokkert. Byråkratiet i dette landet er til å spy av. Du kan ikke fatte hva de krever av papirer og opplysninger for et lite sted som dette. Og minst to ganger i uken har jeg disse evinnelige kontrollørene på døra. Jeg trodde ikke det var mulig å tenke ut så mange ting å kontrollere, men fantasien er som kjent stor når det er penger å tjene, sier han kryptisk. Hva mener du, spør jeg. Mellom oss sagt, jeg mener korrupsjon, sier han. De finner en feil som ikke er noen feil, og så har jeg valget mellom å betale en hyggelig godtgjørelse til kontrolløren, 200 euro oppover, eller få en kjempebot. Selv om Vito var oppgitt over byråkratiet, så var han en lykkelig mann i sin egen restaurant. Like etter åpningen fikk han tilfeldigvis besøk av en matjournalist fra selveste Los Angeles Times, en av verdens mest prestisjetunge aviser. Besøket avfødte en stor artikkel som ble hengt opp i glass og ramme i restauranten. Et faktum ingen besøkende unngikk å bli gjort oppmerksom på. Vitos engelsk er mer enn mangelfull, og sant å si handlet artikkelen mest om journalistens egne opplevelser i den evige stad. Men det så jeg ingen grunn til å nevne. For ham var artikkelen i Los Angeles Times selve beviset på at han hadde lyktes her i livet, at den italienske drømmen var blitt sann. En kveld jeg satt i restauranten, kom det et ungt amerikansk par og satte seg ved et av bordene. De snakket åpenbart ikke et ord italiensk, og dialogen med Vito gikk i all hovedsak på fingerspråket. Han fikk øyeblikkelig gjestene til å le og slappe av ved å presentere seg som Vito Corleone, den berømte mafiabossen fra filmene om Gudfaren. Deretter førte han hånden med en teatralsk bevegelse opp mot avisartikkelen på veggen. «Los Angeles Times», sa han høytidelig, uten noen nærmere forklaring. Amerikanerne så litt desorientert ut, mens de andre gjestene smilte av vertens åpenlyse stolthet. Det gikk en engel gjennom rommet, og jeg fikk en stor klump i halsen. Den i dag 63 år gamle Vito Pascente driver fortsatt sin restaurant Vito e Dina sammen med kona Dina Petillo og deres sønn. Restauranten ligger like ved Vatikanet og er blitt en suksess. Vitos hjemmelagede ravioli med grønnsaksfyll og hans velsmakende tiramisu, den verdenskjente italienske desserten, har slått godt an hos gjestene, og jeg går nesten alltid innom når jeg er i Roma. Men Vito er ikke helt den samme som før. Det berømte gliset er ikke så ofte å se, og han virker litt tungsindig der han vandrer rundt i restauranten eller sitter med venner og kjente ved et av bordene på utsiden. Matlagingen har han stort sett overlatt til sønnen, mens kona Dina holder orden på pengene. Jeg spør ham hvordan det går. Jeg er stolt og glad for at jeg har greid å skape min egen restaurant. Den har vært populær i mange år, både blant italienere og utlendinger, sier han. Dette er en liten familiebedrift der alle har gjort en stor innsats til alle døgnets tider. Men det er tungt å drive sin egen virksomhet i Italia. Byråkratiet er ekstremt tungvint og tidkrevende, og fantasien er stor når det gjelder å
innføre nye skatter og avgifter. Jeg har mange ganger vært på nippet til å gi opp, sukker han. Han ser ingen forskjell mellom den ene regjeringen og den andre. Jeg stemte på høyresiden i 2018 og trodde at det ville bli bedre. Men den nye regjeringen ble en stor skuffelse. Løftene om mindre byråkrati, lavere skatter og kamp mot korrupsjon ble ikke innfridd. Så nå ser jeg ingen som kan bringe dette landet fremover, sier han. Den gamle artikkelen fra Los Angeles Times henger fortsatt på veggen, men er blitt falmet og gulnet og litt vanskelig å lese. Jeg minner Vito om det berømmelige avisoppslaget, og jeg snakker om gamle dager, om drømmene og begeistringen og alt han har fått til siden vi møttes for første gang. Men noen har åpenbart oversatt artikkelen, og min gamle venn smiler litt sarkastisk. Denne amerikanske journalisten var visst mer opptatt av seg selv enn av meg og restauranten min, sier han tørt. Jeg skifter tema og snakker om dagens Italia, om utsiktene fremover. Hvordan ser du på fremtiden, spør jeg. Jeg er dessverre ikke optimist når det gjelder Italias fremtid. Hvis man jobber hardt, ofrer mye og lever et nøkternt liv, kan man ha det greit, og jeg klager ikke. Men jeg tror det er få unge som blir fristet til å skape noe nytt så lenge systemet er slik det er. Noen skummer fløten av andres arbeid, slik har det vært så lenge jeg kan huske. Og jeg ser ingen tegn til noen endring. Det er ikke lett å forandre Italia, så lenge mektige mennesker profiterer på systemet slik det er, og gjør alt de kan for å hindre at det blir endret, sier Vito Pacente på restaurant Vito Edina i Roma. Jeg går over til bokens del 2, Romas og Italias historie. Det er altså en mer enn 3000 år lang historie fra romernes mytiske opphav i fortidsbyen Troja, via staten Italias fødsel på 1800-tallet til dagens italienske samfunn. Jeg skal lese avsnittet om mitt yndlingsbyggverk, Pantheon i Roma. Under Pantheons mektige kuppel føler jeg meg nærmere det gamle Roma enn noe annet sted. Det er det best bevarte byggverk fra antikken, og det er entydig romersk. Grekerne kunne ikke ha bygget en slik kuppel fordi de manglet betongen. En romersk oppfinnelse. Pantheon er et mesterverk. Vakkert, majestetisk og fullt av symbolikk. Det er universet selv, med himmelen over oss, jorda som vi står på, og hullet i taket som er sola. Det mest utrolige ved Pantheon er likevel at bygget overhodet finnes. Det vestlige Romerriket ble rent over ende av germanske stammer på slutten av 400-tallet. Etter dem kom en rekke andre erobrere. Det har gått mer enn 1500 år. 60 generasjoner har levd på jorda, tusener og atter tusener av romerske byggverk er rasert, men Pantheon står. Det var byggverket selv som reddet Pantheon, sies det. Selv ikke den mest barbariske erobrer fikk seg til å rive dette arkitektoniske mesterstykket, som har vært enda vakrere enn det er i dag, med blendende marmor og glitrende bronseplater i fasaden og interiøret. Bronsen ble fjernet av pave Urban den 8., som trengte det verdifulle metallet til utsmykkingen av den nye Peterskirken på 1600-tallet. Han hadde gitt barokkgeniet Gian Lorenzo Bernini i oppdrag å lage en enorm baldakin, et kunstferdig tak over høyalteret. Dette var det første store kunstprosjektet under motreformasjonen, den katolske kirkens svar på Luthers religiøse revolusjon. For et slikt prestisjeprosjekt var bare det beste godt nok, selv om selveste Pantheon måtte lide. Millioner av mennesker besøker hvert år Pantheon, og slik har det vært lenge.
en av de mest berømte av alle italiafarere, den tyske nasjonalpoeten Johann Wolfgang von Goethe, sto under den berømte kuppelen den 9. november 1786, og han var full av beundring. Men det var et annet mesterverk som gjorde enda større inntrykk. Michelangelos fresker i takhvelvet på Det sixtinske kapell. Den som ikke har sett Det sixtinske kapell, har ikke noe fullstendig begrep om hva et menneske kan utrette, skrev den tyske dikterhøvdingen. Pantheon ble innviet i år 125 etter Kristus, altså for nærmere 1900 år siden. Men et slikt årstall var ukjent for datidens romere. Fortsatt gjaldt den gamle romerske tidsregningen, og ifølge den skjedde innvielsen i året 878 AUC. Det er en forkortelse for Ab Urbe Condita, fra Romas grunnleggelse. Sammenlignet med Roma er altså selv Pantheon ung. Vi har lært at byen ble grunnlagt i år 753 før vår tidsregning. Men hvordan vet vi det? Sannheten er at vi vet svært lite om Romas eldste historie. Arkeologene har slått fast at det var en bebyggelse her på midten av 700-tallet før Kristus. Ellers er historien om Romas fødsel basert på muntlige overleveringer, nedtegnelser som senere er gått tapt, og på fri diktning, det vi så pent kaller tradisjon. Sinon vero e ben trovato, heter det på italiensk. Hvis det ikke er sant, er det godt funnet opp. Og Romas tidligste historie er både spennende og velskrevet. Fra Romas grunnleggelse, ifølge tradisjonen i år 753 før vår tidsregning, og til det vestlige Romerrikets undergang gikk det mer enn 1200 år. Det sier mye om denne sivilisasjonens kraft og utholdenhet. Om dens betydning for europeisk kultur og historie skriver jeg følgende i boken. Hva har vi fått av romerne? Det er et spørsmål millioner av mennesker i vår kulturkrets har stått overfor. Den sivilisasjonen som ble født i Roma i år 753, har hatt en enorm betydning, både gjennom egen skaperkraft og dyktighet, og som formidler av andre kulturer, særlig den greske. I Roma smeltet den politisk-akademiske arven fra Hellas sammen med den jødisk-kristne arv fra Jerusalem. Fra Roma fikk vi romerretten og det latinske språk. Romerne utviklet nye byggematerialer og var antikkens fremste byggmestere. Uten Romerriket ville ikke den nye religionen, kristendommen, ha fått en så rask og omfattende utbredelse som den fikk. Roma-eksperten Jan E. Hansen vurderte den romerske arven på følgende måte i et intervju med forfatteren noen måneder før han døde i 2020. Vi kan begynne med den greske arv. For hvis romerne ikke hadde adoptert hele arven fra den greske kultur, så tror ikke jeg at den greske kultur hadde betydd så mye for oss heller i ettertid som den faktisk gjør. For fordi romerne spiste opp grekerne, og romerne utbredte sin kultur over hele den kjente verden, ble også den greske arven spredt over den vestlige verden. Romerne oppfant det å masseprodusere murstein, og dermed kunne de bygge lettere, fortere og billigere enn grekerne, egypterne og andre folk i antikken hadde gjort. Noe av det viktigste de bygget, var veier og broer, noe som bandt riket sammen på en måte som ingen andre kulturer greide å oppnå. Og ved å knytte riket sammen kunne romerne raskt formidle to av sine viktigste verdier og oppfinnelser, det latinske språk og romerretten. Det er disse to hovedingrediensene i romersk kultur og sivilisasjon som vi i alle epoker siden og fortsatt en dag i dag har kunnet livnære oss på i Europa.
En nordmann kan ikke snakke mer enn i 4 minutter uten å bruke et latinsk ord, men han vet vanligvis ikke at han gjør det. Verdiene fra romertiden, hva betyr de i dag, spør jeg. Det beste i den romerske arv har heldigvis vært med på å forme Europa på godt, om igjen og om igjen. Den romersk-katolske kirken har vært en viktig formidler mellom antikken og det moderne Europa. Og du kan si at frihetsideene også kommer fra romersk erfaring. Romerne var i grunnen det første kulturfolk som prøvde å fortelle både seg selv og verden at det fantes allmenngyldige regler og normer av den type vi kjenner fra FNs menneskerettserklæring, sa Roma-eksperten Jan E. Hansen. Etter Vestromerrikets fall overtok gradvis pavene den rollen som de romerske keiserne hadde hatt. Og den kristne kirke ble det vestlige Europas viktigste institusjon i middelalderen. Jeg skriver, gjennom hele middelalderen var det kirken som sto i sentrum for kunsten og kulturen. Kirken brukte enorme ressurser på kunstnerisk utsmykking, og de praktfullt dekorerte kirkerommene ble et jordisk bilde på det himmelriket som ventet de troende. Siden messene ble holdt på latin, et språk de aller færreste kirkegjengere forsto, var det billedkunsten som ble kirkens viktigste språk når bibelhistorien skulle fortelles og det hellige budskap fortolkes. Pictura est laicorum litteratura, bildet er allmuens litteratur, lød en berømt setning fra middelalderen. Kirken var også en enormt viktig sosial kraft for menneskene i middelalderen. Det kristne budskap om medmenneskelighet og respekt for livet hadde brakt en helt ny tenkning rundt helsestell og pleie av syke. Og i middelalderen var kirkens institusjoner det nærmeste man kom det vi i dag kaller en sosialstat. Sentralt i helsestell og omsorgsarbeid sto klostervesenet, som oppstod i Egypt allerede på 300-tallet. Den første klosterordenen i Vest-Europa var benediktinerne, og dets grunnlegger Benedikt fra Norsia innviet klosteret Monte Cassino mellom Roma og Napoli i år 529. Helt sentral blant Benedikts klosterregler var påbudet om å ta seg av de syke, og klostrene ble den viktigste helseinstitusjonen i Europa gjennom middelalderen og frem til 1300-tallet. En uhyre viktig oppgave for kirken og klostrene var utdanning og bevaring av kunnskap. Da Vestromerriket gikk under og germanske stammer strømmet inn i det søreuropeiske kulturområdet, gikk enorme kulturskatter tapt. En av dem var den rike gresk-romerske litteraturen som hadde utviklet seg i antikken. Denne kulturarven ville trolig ha gått tapt hadde det ikke vært for benediktinermunkenes innsats. Det ble opprettet biblioteker og gitt undervisning i kopiering av gamle tekster, og tusener av verk ble sporet opp og møysommelig skrevet av, og dermed reddet for ettertiden. Den kristne kirke ble i løpet av middelalderen den viktigste religiøse, kulturelle og sosiale institusjonen i Vest-Europa. I tillegg ble pavekirken en formidabel politisk maktfaktor, ofte i sterk strid med den tysk-romerske keiseren. I boken tar jeg et oppgjør med begrepet «den mørke middelalder», og minner om at denne tidsepoken også hadde perioder med sterk fremgang, som 1100- og 1200-tallet, som mange historikere har omtalt som den lyse middelalder. Denne perioden ville trolig ha fortsatt i lang tid, hadde det ikke vært for den store katastrofen, svartedauden, som rammet Italia og resten av Europa fra midten av 1300-tallet. På 1400-tallet skjedde det tidsskillet som vi alle kjenner som renessansen.
gjenfødelsen som brakte et kraftig kulturelt oppsving. Og en sentral skikkelse i denne perioden var pave Julius den annen. Og jeg skriver. Han ble kalt Il Papa Terribile, den fryktelige paven. Han ble beskrevet som utålmodig, krigersk og dundrende energisk. Han het Giuliano della Rovere, men tok navnet Julius den annen, da han i det herrens år 1503 ble pave i Roma. Navnet var ikke en hyllest til den forrige paven med dette navnet, Julius den første på 300-tallet, men til den store statsmannen og hærføreren Julius Cæsar. Julius den annen beundret Cæsar, og han ville kopiere triumftogenes Roma, som han sa, og skape en glitrende by i antikkens bilde. Og de 10 årene han satt på Peters stol, preger Roma den dag i dag. For Julius den annen hadde ikke bare store ambisjoner, han var også en mann med god smak og store kunnskaper, og han var villig til å bruke enorme summer på å nå sine mål. Det viktigste av alt var likevel de kunstnerne han knyttet til seg. Hans viktigste arkitekt var Donato Bramante. Hans viktigste skulptør og billedkunstner var Michelangelo Buonarroti. Og hans viktigste maler var Rafael, som egentlig het Raffaello Santi. Noen av de mest lysende navn i hele kunsthistorien. Med en slik trio i spissen for sitt kunstprosjekt kunne Julius den annen sole seg i glansen av noe av det ypperste som er skapt innen verdenskunsten. Mange av verkene ble realisert allerede i hans korte maktperiode, blant dem Michelangelos fresker i takhvelvet i Det sixtinske kapell og Rafaels mesterverk Akademiet i Aten, som ble malt i pavens kontor og bibliotek i Vatikanet, Stanza della Signatura. Det var også i Julius den annens pavetid at grunnstein ble lagt til et av de største byggeprosjekter i den katolske kirkens historie, den nye Peterskirken. En samling av Italia var en gammel drøm som ble lansert av ledende politikere så tidlig som på 1200-tallet, men det var først på 1800-tallet at drømmen ble til virkelighet. En av de mest kjente begivenhetene i denne prosessen var frihetshelten Garibaldis militære ekspedisjon til Sicilia i år 1860. De ble kalt I Mille, de tusen. Og de var frivillige som, ledet av Garibaldi, gikk om bord i 2 dampskip i Genova den 5. mai 1860. Etter en 6 dager lang ferd gikk den legendariske hærføreren og hans soldater i land i Marsala på vestkysten av Sicilia. Sicilia var altså fortsatt styrt av det spanske Bourbon-dynastiet og en del av kongedømmet De to Sicilier, med Napoli som hovedstad. Ved å gå til krig mot dette regimet skaffet nasjonalistbevegelsen seg sympati hos de liberale, samtidig som den unngikk å gjøre paven til en fiende. Giuseppe Garibaldis felttog på Sicilia var en suksess, i stor grad på grunn av hærførerens mot og dyktighet. De spanske styrkene ble nedkjempet i løpet av 3 måneder, og Garibaldi og hans menn fortsatte over til fastlandet og opp til Napoli, der de gjorde et triumferende inntog den 7. september 1860. Den siste Bourbon-kongen, Frans den annen, flyktet fra byen, og den 1. oktober kapitulerte de spanske styrkene. Garibaldi lot seg utrope til midlertidig diktator over kongeriket De to Sicilier, men han var nøye med å understreke at han sto til tjeneste for sin konge, Victor Emanuel, av huset Savoia, kongedømmet Sardinia Piemontes monark. Kongen førte nå sine tropper gjennom Midt-Italia til Napoli og marsjerte inn i byen sammen med Garibaldi under en stor parade. I mars 1861 ble kongeriket Italia proklamert, med Victor Emanuel den annen som konge
og med Torino som hovedstad. I Roma styrte fortsatt paven med franske styrker som sikkerhet, og det skulle ta flere år før byen ble en del av den nye staten. Hvordan ble så den nye staten mottatt blant italienerne? Noen av de første samlingspolitikerne uttalte at de hadde oppfunnet Italia, men at det gjensto å finne opp italieneren. Det er en formulering som mange vil kjenne seg igjen i den dag i dag. De enorme kulturelle og geografiske forskjellene fortsatte å prege landet, selv om det var blitt en egen stat. Mange vil hevde at samlingsprosessen i seg selv økte de historiske ulikhetene mellom nord og sør. Den tredje og siste delen av boken har tittelen «Italia, reisens mål». Italia er jo et av nordmenns absolutte favorittreiseland, og jeg vet at mange av dere har store kunnskaper om ulike steder og reisemål. Ideen med boken er ikke å presentere en komplett og detaljerik reiseguide, men å fortelle om steder og personer som jeg har et spesielt forhold til. Som for eksempel utrolige Paola Jassy, som driver restaurant og hjemmekjøkken i Roma nær Campo dei Fiori. «Her spiser vi det som settes på bordet», står det på en slitt plakat på veggen i restauranten Trattoria del Palaro i hjertet av Roma. Her er det ingen meny, men faste retter som lages med stø hånd av stedets kjøkkensjef og daglige leder Paola Jassy. I over 50 år har hun vært her, og i mer enn 20 av disse årene har jeg vært stedets gjest. Når Paola setter sin legendariske fettuccine-pasta på bordet, får jeg alltid bollen. Et klassisk tegn på stamgjestens privilegium. Hver dag i denne jobben er for meg som om det var den første arbeidsdagen, sier Paola Jassy. Det jeg har gjort i alle disse årene er ingenting verdt hvis jeg ikke fortsetter å levere kvalitet. Jeg er aldri bedre enn det jeg setter på bordet i dag, selv om mange av gjestene har vært her før og gledet seg over maten og restauranten. Når man har jobbet hardt og er godt over 70 år, er dette en hard realitet, og den blir hardere for hver dag som går, sier hun. Paola og Trattoria del Palaro har venner over hele verden, noe hun får daglige bekreftelser på i form av brev, meldinger og besøk av tidligere gjester. Dette er en av de få restaurantene midt i Roma som ikke er et turiststed, sier en gruppe gastronomistudenter som sitter ved et av bordene en dag jeg er innom. Dette er det ekte og tradisjonelle romerske kjøkken, og miljøet er umiskjennelig romersk. Maten er god, ekte og naturlig, og den er laget slik det alltid er blitt gjort. Man føler seg hjemme, og Paola er en ekte person som fyller restauranten med sin personlighet, sier studentene. Paola Jassy er et elskverdig menneske, men hun bruker ikke mye tid på høflighetsfraser. Hun går rett på sak og har sterke meninger om det meste. Dagens masseturisme har hun ikke mye pent å si om. I dag er turismen en maskin. Folk vil se noen monumenter, ofte bare fordi de er berømte. De besøker noen restauranter de har funnet på nettet, og det er det. Det er ingen kjærlighet til Roma hos det store flertallet av dagens turister. De spiser et billig måltid til 10-12 euro, ofte i full fart, for det er så mye de skal rekke over på kort tid. Dagens turisme i Roma er i stor grad noe dritt, for å si min ærlige mening. Jeg beklager at jeg snakker slik, sier Paola, og ryster oppgitt på hodet. Hun er bekymret for restaurantens fremtid.
Hun er sliten, og hun har ikke greid å finne noen som kan avlaste henne eller overta etter henne den dagen hun ikke orker mer. Det er ingen nå til dags som vil stå på slik som tidligere. Italienerne vil ikke jobbe lenger, klager hun, og de som har vært her på prøve, forstår ikke skikkelig det jeg prøver å forklare dem. De er her for pengene og har ikke et virkelig hjerte for maten. Og da blir det aldri bra. Jeg er 76 år og kan ikke overlate mitt kjøkken til folk som er likegyldige eller lager middelmådig mat, sier hun ulykkelig. Dette er et sted med et renommé, med venner over hele verden. På Trattoria del Palaros hjemmeside finner jeg utallige hilsener som bekrefter det hun sier. Der står det også et lite dikt som en av gjestene har skrevet. Det slutter slik. En hilsen til mitt Palaro. Du er Roma, og du er evig som Roma. Mange nordmenn elsker Campania, med perler som Amalfi-kysten, Sorrento og Capri og sin berømte middelhavskost, Dieta Mediterranea. I boken skriver jeg om regionens kanskje mest kjente matprodukt. Et av Campanias mest berømte matprodukter er den praktfulle mozzarellaosten. Den har en mange hundre år lang tradisjon i området, og på gården Tenuta Vanolo fremstilles mozzarella etter gammel oppskrift og helt uten bruk av maskiner i selve produksjonen. Tenuta Vanolo er en familieeiendom, og jeg er fjerde generasjon som driver gården, sier Teresa Palmieri i et intervju med denne forfatteren. Det var hennes oldefar som kjøpte eiendommen i 1908, og dermed startet et moderne eventyr med røtter helt tilbake i middelalderen. På 1200- og 1300-tallet begynte benediktinermunkene i Capua nord for Napoli å fremstille mozzarellaost. Ifølge klosterbøkene ble pilegrimene som kom til stedet servert et stykke brød og det som ble kalt mozza, forteller Teresa Palmieri. Etter å ha blitt kledd i plast fra topp til tå, får jeg komme inn i produksjonslokalet der varmen og fuktigheten er nesten uutholdelig. Rundt et stort kar står en gruppe arbeidere og drar i hver sin ende av ostemassen slik at den kuttes i to. Å kutte heter på italiensk mozzare, og det er denne behandlingen som har gitt osten sitt navn. På denne måten blir den en såkalt pasta filata-ost med en struktur som ligner kyllingkjøtt. Råvaren til ekte mozzarella-ost er den usøkte melken fra vannbøfler. Fortsatt strides de lærde om hvor bøflene kom fra, men de fleste eksperter tror de ble innført fra Nord-Afrika via Sicilia. Det som er sikkert er at det er lenge siden. Bøflene kom hit til Campania i det 7. og 8. århundre. Her fant de sitt naturlige livsmiljø, fordi det er et myrlent område, forteller innehaveren Teresa Palmieri. Bøflene på Tenuta Vanolo er praktfulle dyr, som holder til i et hypermoderne anlegg, der de selv bestemmer når de skal melkes. Når behovet melder seg, går de til en helautomatisk melkemaskin, og fra maskinen går bøffelmelken direkte inn i osteproduksjonen. Tenuta Vanolo har fått en rekke priser for sine produkter, og stadig flere turister besøker gården. En gruppe amerikanske turister merker godt forskjellen på mozzarella di bufala, mozzarella bøffelmelk og ost fra kumelk, som de kjøper i et supermarked i USA. Det er en absolutt forskjell, og ricottaen er bare helt super, sier en begeistret Elizabeth Esrol, turist fra delstaten Indiana i USA. Hva betyr det for deg at maten har lange tradisjoner, spør jeg.
Det er veldig viktig, og man merker det godt på duften og smaken, sier turisten fra USA. Mozzarella av bøffelmelk er et industrieventyr for Italia. Årlig produseres det 33 000 tonn av denne osten, til en verdi av mer enn 3,5 milliard kroner. Og mozzarellaen er verdens mest spiste ost, takket være dens enorme popularitet som pizzaost. Jeg setter strek her, og for deg som foretrekker andre områder av det strålende reiselandet i Italia, kan jeg bare anbefale min bok Italia, historien, kulturen og menneskene. Og kanskje er det ikke lenge før du kan reise dit. Og jeg ønsker deg en god reise og sier tusen takk for oppmerksomheten.